Hei, og velkommen tilbake til The Fluffy Sandwich. I dag skal jeg ta for oss Ringenes Herre 1, Fellowship of the Ring, som heter på engelsk. Det betyr Ringens Brorskap, eller det den heter på norsk da. Så det er på en måte oversettelsen. Og så vil jeg bare nevne at i bakgrunnen så kom jeg til å spille Golf with your friends. Det har jeg gjort før også. Fått god tilbakemelding på det. Dette her er kanskje favorittbanen min. Den er laget av en veldig flink person. Dere burde sjekke den ut selv. Veldig fin bane. Den heter It's Nice. Veldig, veldig bra, som sagt. Ja, dette kommer til å være litt recap. Og omtrent 50-50 recap og review. Så filmen starter jo med at de er, altså at Bilbo, han onkelen til Frodo, som er hovedpersonen, har bursdag og greier, og han har en ring. Prøver å ikke bruke for lang tid på starten. Det er veldig, starten tar veldig lang tid. Og du får ikke egentlig noe ut av det, fordi du møter masse hobbiter og greier, og så bare plutselig forsvinner de. Fordi Gandalf, som er en trollmann, finner ut at Frodo må stikke av med ringen. Så han stikker av. Så langt har du et ganske svagt plott. Det har ikke skjedd så mye. Og man møter bare hobbiter som er ganske uinteressante vesener da. De er som mennesker, bare mindre. De spiser mye mer. Og de er mye latere. Så det er som undermenneske da. De er ikke så flinke. De klarer bare å lage øl. Og alkohol er ikke bra. Deretter skal de til en taverne, hvor de blir oppdaget av en mann som heter Aragorn. De skulle egentlig møte Gandalf der, så nå starter liksom ting å skje. Men fremdeles er det veldig rart at det er en sånn typisk mørk skikkelse i hjørnet som går bort til dem, altså Aragorn. Og han er mystisk, og han er av en eller annen grunn badass, og så har han masse bakhistorie som kommer frem senere. Men det er ikke så veldig interessant. I hvert fall ikke hvis du bare ser på den første filmen, da. Det har jo litt å si etter hvert, men svak film så langt. Og veldig stereotypisk, da, med denne mørke skikkelsen i hjørnet med hette og sånt. Han tar dem jo videre til et alverike, mens de stikker av fra, igjen, de prøver å lage et sånt stort plott om at det er noen sånne skumle døde konger som kommer tilbake og hjelper Sauron. Ja, jeg hoppet over starten forresten, fordi det var veldig mye informasjon på veldig kort tid, og det var, det er ikke så interessant, egentlig. Sauron er bad guyen, er det man får ut av det. Sjelen hans er i en ring, og det er den Frodo nå har, da. Ja, så han, Sauron, har styrer på en måte noen døde konger som kommer tilbake til livet. For å hjelpe han. Og de er en sånne stereotypiske mørke skikkelser med svære kapper, og du kan ikke se ansiktene deres, og det er bare et uinteressant plottpunkt. Men de må stikke av fra den da, så kommer de til alvebyen, Rivendell, som det heter, og der møter representanter fra flere raser. Her starter serien å ta seg opp litt. Fordi de er
cultural diverse, som man sier på engelsk. De viser fram alle de forskjellige rasene på en god måte. Men det er jo Hobbiter er fremdeles åpenbart underlegne, og de blir jo altså også dverger blir portrettert som dumme vesener. Og det synes jeg er dårlig gjort, at de har så tydelige undermennesker og overmennesker, for alvene er jo superflinke. Og mennesker virker litt gjerrige. Det kommer vi tilbake til senere. Så å være litt mindre rasistisk hadde jo hjulpet da, for regissøren. Ja. Men det er også noe sånn der sideplott, kommer ikke til å gå så dypt i det. Gandalf har rotet seg bort i noen sånne trollmannsdueller, og han loker rundt omkring, og får ikke gjort så fryktelig mye. De prøver å gjøre det veldig dramatisk, men det har ikke egentlig noe å si. I Rivendell så har de et møte om hva de skal gjøre med denne ringen, som har sjelen til Sauron, og man finner ut at man må legge ringen i en vulkan for at den skal kunne brenne opp. Smelte. Ringen brenner ikke. Det er metall, ikke sant? Ja, det skal smelte. Så det er konklusjonen. Det er mye frem og tilbake. Igjen, de prøver å gjøre det til interessante plottområder uten at det egentlig skjer så fryktelig mye. Så langt i filmen så har de dratt ut ting alt for langt. Det er ikke spennende, men de fortsetter allikevel. Men de klarer å lage et følge som skal ta med ringen til Sauron. Og det er Frodo. Og liksom en representant fra hver av rasene, som virker litt tilfeldig og litt rart at du liksom skal ha en fra hver rase, bare for å få representanter for å ha representanter, men ok. Vi skal, det er greit når du får liksom ut av det at du har alle disse representantene da. Så det er jo fint, tenker jeg, for jeg er ikke en rasist. Så går de opp i fjell. Men altså for det første, hobbitene har glemt å ta på seg sko. Det irriterte meg veldig. Alvene burde ha sagt til dem, hei, i fjellet er det kaldt, det er snø der, dere må ta på dere sko. Det gjorde de ikke, så de ble kalde, så Gandalf, vi kan gå ned i noen huler i stedet. Så de drar ned i hulene, som er mye mindre trygge. Det er fullt av orker og sånt der. Og her er det jo, dette her er jo en gammel dvergeby, eller dvergested. Mines of Moria heter det. Ja, alle dvergene er døde. Så du får ikke så mye dvergerepresentasjon. Du har bare liksom token dvergen i ringgjengen. Så det er det da. Du ser også Gollum. Prøver også å gjøre dette til en interessant greie, men det er ikke så interessant, så jeg bare skipper forbi det. De må stikke av fordi hele hulen faller sammen, og det kommer en balrog som er et sånt stort monster. Og den tar Gandalf da, som nettopp har møtt gjengen og gått med dem opp et fjell og ned i en hule, og så forsvinner han igjen. Så han bare kommer og går, og det er veldig rart. Så er alle fryktelig triste alt for lenge. Og det ser ikke helt autentisk ut. Skuespillerne er ikke så flinke. Så det er jo litt ugreit. Deretter går det videre. De finner en ny alveby. Så de har... Jeg synes de overrepresenterer alver i denne filmen. Ingen andre raser. Men det er greit nok. Det er deres film. De får gjøre hva de vil, men... Det gjør jo at jeg blir mindre glad i filmen, da. Så tenker jeg kanskje... Er denne regissøren en rasist? Jeg sier ikke at han er det, sier bare kanskje. Man må tenke da. Så dere må finne ut av det selv.
Det er flere alver. Og så går de videre. Fra alvestedet etter å få noen gaver, men vi skal ikke snakke om det, for det er ikke så spennende. Til slutt er det en slåsskamp. De stikker av litt, og så kommer det masse orker og tar dem igjen. Det er en stor slåsskamp. Idet slåsskampen starter litt før, så er det han som er menneske i gjengen. Han prøver å stjele ringen fra Frodo fordi mennesker er grådige drittsekker. Og så er han plutselig en good guy. Dette her er en veldig rar utvikling, da, fordi det virker veldig påtrengt. Det virker som de tar ham fra en ekstrem til en annen, bare for å ha litt character development, altså karakterutvikling. Og det, ja, det virker litt falskt. Fordi du vil på en måte ikke gi opp på verdiene dine rett etter du er veldig bestemt på verdiene dine. Det må være en slags overgang, og det syns jeg ikke de fikk til her. Frodo måtte ta på seg ringen og merker at han starter å bli avhengig. Så det er jo litt sånn assosiasjoner til rus og sånt, da. Så det kan hende at de er litt samfunnskritiske også i denne filmen. Det virker sånn, egentlig. Ja, det er en stor slåsskamp. Frodo prøver å stikke av med ringen, for han tenker at å, jeg bare ødelegger for alle andre. Ingen trenger å dø. Jeg kan jo gjøre dette på egen hånd, som er veldig både egoistisk og naiv måte å se på det på. Fordi det går utover alle om han fucker opp. Unnskyld språket. Om han roter til. Fordi Sauron er en dårlig kar. Og Frodo tenker at å ja, to eller tre personer kan kanskje dø når de er med meg. Men han har ikke tenkt på at mange hundre, kanskje tusener av folk, og når jeg sier folk nå, mener jeg alle raser, ikke bare mennesker. Han har ikke tenkt på at flere folk, altså tusener, som sagt, kan dø hvis han feiler, som er mye mer sannsynlig hvis han ikke får det til. Ja, da er omtrent det slutter. Så overordnet, veldig lang film, veldig lange scener. Ingen sånn veldig konkrete, spennende plotting. Og som dere kanskje skjønte, tar de opp veldig mange forskjellige temaer, veldig mange forskjellige ting som de prøver å gjøre spennende. Men det kommer ingen vei i noen av dem. Så det blir liksom ikke så spennende, da. Det er kul grafikk, bra animasjoner. Det er jo et lite pluss, men jeg er jo mest her for de dype historiene. De kan gi dem et lite pluss for den samfunnskritikken mot narkotika. Ja. Ellers var det en ganske flat film. Så jeg vil gi den Så jeg skal rate den. Skal jeg gi den 2 av 7? Jeg tror det er bra. Jeg jobber med brøker, for da får du mer nøyaktig rating, da. I stedet for å si av 6 eller av 10. Så kan jeg velge brøken selv. Så da blir den mer nøyaktig. Denne filmen får en 2 av 7. Hadde noen bra greier. Men stort sett veldig flat film. Gjerne diskutere i kommentarfeltet. Hvis dere har noe å legge til. Men jeg tviler på at det er så mange som er uenig med meg. Fordi det var, altså som sagt, det var ikke så mye som skjedde i filmen. Og det er ikke som at man har sett en film, og så var det ting der som man bare ikke så. Så jeg vet at det ikke var så mye som skjedde i den filmen. Så jeg tviler på at dere kommer til å være så veldig uenige med meg. Men
Dere får lov til å legge til ting i kommentarfeltet, eller diskutere derimellom hvis det er noen som tar feil. Så ses vi til neste episode. Ja. Snakkes. Slap, slap, slap. Lag deg en sandwich, og vi ses neste gang.